Norge har et av verdens beste helsevesen, ikke minst takket være tusenvis av dedikerte og kompetente ansatte som hver dag løser kompliserte utfordringer og gir omsorg til mennesker i den dypeste krise og nød, og nødvendig assistanse sånn at hverdagen går rundt for mange. Men det er fortsatt store utfordringer og noen svært bekymringsfulle utviklingstrekk. Helsetjenesten i 2010 har vært preget av mange skandaler knyttet til manglende kvalitetsarbeid og pasientsikkerhet. Det er blitt manipulert med ventelister, lister er strøkne uten at pasienten har fått beskjed, og pasienter har blitt operert på sykehus som ikke skulle ha gjennomført denne type operasjoner. Basert på en internasjonal undersøkelse er det grunn til å tro at så mange som 5-6 pasienter dør daglig som følge av feil og uheldige hendelser i helsevesenet vårt. 41 for varige skader. Om lag halvparten av disse dødsfallene kunne vært unngått med bedre systemer og mer fokus på kvalitet fra ledelsens side. Dette har vært en hovedsak for Høyre over mange år. Vi opplever nå at denne saken endelig har fått mer oppmerksomhet i den helsepolitiske debatten. Det skyldes ikke minst at pårørende nå har engasjert seg og stått fram med sine historier. Det skyldes familien Lie og familien Bistrup, som bestemte seg for at de skulle arbeide for at andre ikke skulle oppleve hva de opplevde, nemlig å miste sine barn som følge av feil i helsevesenet. Og dette har allerede fått politiske konsekvenser. Helseministeren har igangsatt prøveordning med et raskere helsetilsyn, og som følge av Høyres representantforslag om bedre rettssikkerhet for pasienter og pårørende, har helseministeren nedsatt et utvalg som skal jobbe med et forslag om lovendringer i forhold til bedre rettssikkerhet for pårørende og pasienter. Og de som leser årets budsjettproposisjon og innstillingen, vil finne at kvalitet og pasientsikkerhet er mer omtalt enn tidligere. Men det er fortsatt langt igjen. Arbeidet med pasientsikkerhet og kvalitet handler både om system og om ledelse. I vårt helsevesen er det i dag dette ansvaret i altfor stor grad overlatt til den enkelte lege og sykepleier og deres faglighet. Det går stort sett bra, takket være nettopp flinke fagfolk. Men det menneskelige gjør feil, og det hender også at mennesker som jobber i helsevesenet lar andre forhold enn pasientens beste styre. Derfor er det behov for systemer som fanger opp feil, og en toppledelse som prioriterer arbeidet med det. Jeg mener at dette er en vesentlig del av svikten skyldes at både ledelsen og helseministrene de siste årene har vært for ensidig opptatt av å styre økonomien, og i for liten grad opptatt av å sikre innholdet i tjenesten. Dette preger dessverre også årets budsjettproposisjon. Mens det om økonomi står, sitat, de regionale helseforetakene rapporterer hver måned til departementet på resultat, likviditet, aktivitet og bemanning, står det om pasientsikkerhet og kvalitet, sitat, de regionale helseforetakene bør ha løpende oppfølging av hvordan regionale retningslinjer for funksjonsfordeling, for eksempel innenfor kreftkirurgien, følges opp. Videre bør de regionale helseforetakene ha systemer for å sikre at nasjonale faglige retningslinjer tas i bruk i tjenesten. Det er lett å høre forskjellen i hvordan regjeringen vektlegger økonomistyringen i forhold til kvalitetsstyringen. Klare krav om månedlig rapportering for økonomi og hyggelige oppfordringer og bør-formuleringer når det gjelder kvalitet. Skal vi lykkes med å bedre kvaliteten og styrke pasientsikkerheten, må helseministeren bruke like mye tid på å følge opp foretakenes kvalitetsledelse som økonomiledelse. Styrene må bli like opptatt av å rapportere fra rapportene fra Helsetilsynet som av økonomirapportene, og lederne må gi like ofte tilbakemeldinger på avdelingens kvalitetsarbeid som økonomistyring. I tillegg må vi gjøre helsevesenet vårt til en mer lærende organisasjon. Helsetilsynets rapporter om andre må brukes til å forbedre egen virksomhet. Det må opprettes et havarikommisjon for helsevesenet, og helsetjenesten må lære å lytte til pasient og pårørende. De har ofte gitt beskjed før det virkelig har gått galt, men ikke blitt hørt. Høyre vil sørge for at brukerne får et velferdstilbud med bedre kvalitet. Da trenger vi først og fremst flere kompetente fagfolk. Det er ikke nok med en telle- og meldepolitikk. De ansatte i kommunen skal ivareta eldre med store helseproblemer og unge med sammensatte behov.
Eldre i sykehjem har i snitt 6-7 aktive sykdomsdiagnoser og trenger kvalifisert helsehjelp. Kommunene får stadig mer ansvar for tjenester til funksjonshemmede, psykisk syke og andre. Om lag 30% av de ansatte i den kommunale omsorgstjenesten er ufaglærte. De gjør en formidabel innsats, men vi trenger mer kvalifisert helsepersonell for å gi brukerne god hjelp. Ved Samhandlingsreformen forventes det at de skal ta enda mer ansvar for forebygging, behandling og rehabilitering. Da trenger vi først og fremst flere sykepleiere, flere leger og flere andre utdanningsgrupper i den kommunale helse- og omsorgssektoren. Hvis kommunen skal være en attraktiv arbeidsplass for sykepleiere, fysioterapeuter og andre, må det oppleves som en faglig stimulerende arbeidsplass. Høyre har vært opptatt av å foreslå nettopp å øke satsingen på kvalitets- og kompetansetiltak i den kommunale omsorgstjenesten. Dette skal sikre bedre mulighet for videreutdanning og fagutvikling. Dermed styrkes kvaliteten i tilbudene til brukerne, og de ansatte får mulighet for faglig utvikling. Dette vil gjøre det lettere å rekruttere fagfolk. Økt mulighet for forskning i omsorgssektoren vil sikre bedre hjelp til brukerne, og samtidig gjøre sektoren mer attraktiv for de ansatte. For Høyre er det dette som er svaret på Samhandlingsreformens utfordringer, ikke i nye og kompliserte finansieringssystemer. Det er mennesker som skal samhandle, ikke systemer. Mange eldre står i sykehjemskø fordi de er for få plasser i kommunene. Høyre vil gi kommunene bedre mulighet for å bygge flere plasser i sykehjem og omsorgsboliger. Høyre foreslår å innføre samme gode låneordning for bygging av sykehjem som vi har for skoler og idrettsbygg. Kommunen skal få rentefrie lån i 5 år, i tillegg til tilskudd fra staten. Høyre vil gi kommunene lov til å samarbeide med private om bygging av flere plasser i sykehjem og omsorgsboliger, som vi samarbeider for å sikre full barnehagedekning. Regjeringen har satt ned foten for dette, og mener at selv et samarbeid med boligbyggerlag er uakseptabelt. Høyre mener at samarbeid med private vil gi flere tilbud til eldre, noe som er en styrke for fellesskapet, ikke en trussel. De som er avhengig av hjelp fra det offentlige, opplever ofte å være i en sårbar og maktesløs situasjon. Høyres Inge Lønning sa en gang, sitat, «Det verste en kan gjøre mot et menneske er å frata det ansvar og begrunne det med omsorg.» Sitat slutt. Mange gruer seg til at fremmede skal hjelpe dem med personlig pleie. De som trenger hjelp må få mer innflytelse over egen hverdag. Da trenger vi et mannfolk av tilbud, ikke et omsorgsmonopol. Alle skal få gode tjenester finansiert av det offentlige, men private kan gjerne utføre tjenestene. Et mangfold av private og offentlige tilbud gir brukerne større valgfrihet og dermed innflytelse over eget liv. Selv om noen få er for syke til å velge, er det mange brukere og pårørende som faktisk kan vurdere hva som er best for deg selv og deres nærmeste. 277 416 pasienter venter på behandling 2. tertial 2010. Dette er 77 000 flere enn de som sto i kø 1. tertial 2006. Dette er et resultat av regjeringens politikk, ikke et resultat av tilfeldigheter. Fra 2001 til 2006, under den borgerlige regjeringen, ble sykehuskøen redusert med 70 000 pasienter. Under den borgerlige regjeringen var det pasientenes helsetilbud. Under den rød-grønne regjeringen er det blitt helsesystemets pasienter. Hvis sykehusene ikke behandler pasienten raskt nok under den borgerlige regjeringen, kunne de risikere at pasienten fant et annet tilbud. I dag må pasienten vente til en uklar frist ble brutt, hvis kvoten for behandling hos andre er brukt opp. De offentlige sykehusene skal og vil stå for den aller største delen av pasientbehandlingen, men hvis de eier pasienten, så betyr fort hensynet til egen virksomhet sakte, men sikkert mer enn optimal organisering for å sikre pasienten rask behandling. Denne negative utviklingen blir forsterket gjennom at regjeringen har ventelistemål som er bevegelige og utydelige. Dette er ikke hokus pokus, resultatene taler for seg selv. En enstemmig komité går nå inn for en nasjonal helseplan skal bli en operativt redskap for å prioritere og politisk styring.
Dette forslaget sto Høyre og Fremskrittspartiet alene om så sent som våren 2009. Vi er spent på om regjeringen faktisk følger dette opp i forbindelse med Stortingets behandling av helseplanen nå i 2011. Gårsdagens demonstrasjon for lokalsykehusene viser med all tydelighet at helsetilbud ikke bare fag og byråkrati, men i høyeste grad også politikk. Takk. Vil representanten ta opp de forslag? Det vil representanten. Takk. Representanten har tatt opp de forslag han refererte til. Vi går over til replikkordskifte. Første replikant representanten Tove Karoline Knudsen, deretter representanten Geir-Ketil Hansen. Knudsen. President, Høyre har i sitt alternative budsjett øremerket 330 millioner kroner av de regionale helseforetakene sine budsjetter, som da skal øremerkes til kjøp av diagnostisering og behandling av private tilbydere. Nå er det bare sånn, president, at i Nord-Norge så er det ganske smått bevendt med private behandlingsaktører. Som kjent er det litt mer attraktivt å etablere seg kommersielt, der det bor mye folk på et lite geografisk område. Så det betyr altså at for eksempel Helse Nord, i henhold til Høyres alternative budsjett, må ta en sum penger, sende det til private tilbydere på Østlandet, i stedet for å bruke den samme summen til å bygge opp og styrke det offentlige tilbudet i nord, der folk i Nord-Norge bor. Syns Høyre at dette er klok politikk? Representanten Bent Høie. President, ja. Jeg er overbevist om at veldig kort, hvis den hadde innført Høyres helsepolitikk, ville også private funnet det attraktivt og etablert seg i Helse Nord sitt område. Vi opplever også på flere områder forbi helsevesenet, for eksempel innenfor rehabilitering, at de få private institusjoner som faktisk finnes i Helse Nord, av denne regjeringen blir tvunget til å legge ned gode rehabiliteringstilbud til utsatte pasientgrupper, der en legger ned et marginalt tilbud som er svært viktig, og i realiteten tvinger disse pasientene til enten ta et dårligere tilbud, enn å gjøre det som representanten Karoline Knudsen er opptatt av, nemlig reise til andre deler av landet for å få et tilbud, i stedet for å få et godt tilbud lokalt, som denne regjeringen sørger for blir lagt ned. Neste replikant representanten Geir-Ketil Hansen, deretter representanten Kjersti Toppe. Hansen. Ja, president, privatisering og konkurransesetting, også i helsepolitikken, er jo en viktig del av Høyres politikk. Høyre har styrt Oslo sammen med Fremskrittspartiet siden 2003. Og erfaringen er, som vi kan lese, 430 færre sykehjemsplasser. Siden 2003 driften av sykehjemmene har økt dramatisk, kostnadene. Ingen har oversikt over hvor mange eldre i Oslo som trenger hjelp. Aftenposten kan fortelle at antall klager fra eldre er doblet på ett år. Og vi har sett at stoppeklokka har vært retningsgivende for hjemmetjenesten i Oslo. Så mitt spørsmål til Høie er, hva har Høyre lært av erfaringen fra omsorgspolitikken i Oslo kommune? Representanten Høie. President, den fremstillingen av tilbudet til eldre i Oslo som representanten Hansen her kom med, stemmer ikke med virkeligheten, hverken sånn som den oppleves blant de eldre i Oslo, eller sånn som den faktisk er. I motsetning til for eksempel den rødgrønte byen Trondheim, så kan eldre i Oslo velge hvem som kommer hjem til dem og utfører de hjemmebaserte tjenestene. Det gjør at i Oslo så er de eldre mye mer fornøyd med tjenestene. Ikke minst gjør mange uttrykk for at nettopp det at en får lov til å velge, og eventuelt velge vekk hvis en er misfornøyd, gjør at en blir mer fornøyd med tjenestene. En ser også at Oslo har et godt tilbud, selv om Oslo heller ikke har kommet langt nok i forhold til byggetilbud. Derfor ville de også vært glad for at Høyres budsjett hadde blitt vedtatt i dag, sånn at de hadde fått mer penger til å bygge ut flere sykehjemsplasser og flere omsorgsplasser. Neste replikant representanten Kjersti Toppe. President, i den Høyre- og Frp-styrte Bergen så har de konkurranseutsatt både hjemmehjelp og hjemmesykepleie.
Mitt spørsmål om hva valgfrihet for Høyre, når det slik at de private tilbyderne i hjemmesykepleie ikke kan gi tilbud om natta. Det står på det skrivet de gamle får, de som trenger hjemmesykepleie, at dersom du trenger hjelp om nattestid, så må du ty til det offentlige hjelpetilbudet. Ikke dette her et problem for Høyre, at de svakeste, de sykeste, de har ikke et valg, de må ty til det offentlige tilbudet, som etter vår mening da må prioriteres. Representanten Høie. Dette var et svært rart spørsmål. Nå fremstiller representanten Toppe det som et dårlig tilbud å få et offentlig tilbud om natta, mens Senterpartiet og de rødgrønne svar jo at en skal ha et offentlig tilbud 24 timer i døgnet. Altså, Høyre har jo da i Bergen gjort det mulig å velge tilbud på dagtid, spesielt til de hjemmebaserte tjenestene. Det et gode, det en fordel, det en utvikling av tilbud. Og så det jo ikke sånn at en må ta til takke med et offentlig tilbud av natten. Et offentlig tilbud av natten sannsynligvis like godt i Bergen som i alle andre byer, og ikke minst i de rødgrønne styrte byene også.